Det er litt interessant det forholdet mellom Bartok og Grieg. Det en liten anekdote der. Den skal vist være sant. Bela Bartok, han satt og arbeidet i sitt studio. Og så kom det en kollega på besøk. Og så hadde Bartok Griegs klaverkonsert, noten på Griegs klaverkonsert på flygelet sitt. Og dette var en tid da Grieg-stilen var veldig avleggs. Veldig avleggs. Det kan være sånn perioder, at den romantiske stilen der, men det sånn, så går man veldig vekk fra det, så kommer det litt tilbake og sånt. Men da, akkurat da, så var det veldig avleggs, og Grieg-stilen, det var liksom ikke populært i det hele tatt. Og så sa denne kollegaen til Bartok, til Roman litt, og så sa han, ja, Grieg, ja. Er det noe særlig da? Er det noe holder på med den slags ting, og studerer den slags ting? Så sa Bartok, jo, det var nok rett. Det nok en del romantiske klisjeer og sånne fine der, men husk på det, Grieg var sannsynligvis